Da får jeg si kjære partivenner, og jeg får være veldig glad for og takke for at det er stinn brakke, og det er det jo nesten bestandig når vi har møter at det er såpass mange mennesker. Og da er det en glede å introdusere foredragsholderen, første foredraget etter ferien, og det er Lill-May Vestli i styreleder for Pro Life Norge. Og da vil jeg sitere fra Pro Lifes hjemmeside, her står det: Pro Life-bevegelsen er en ny og bred mobilisering mot abort, med kunnskap, sanne ord og mot til å forsvare babyen, livet og menneskets verdi. Og før jeg slipper til Lill-May, vil jeg gjerne komme med noen kommentarer. Dette med mot, det er veldig viktig. Det å sette spørsmålstegn ved kvinners rett til abort gjør du ikke ustraffet i dagens politiske klima. Det er nemlig å gå imot feminismen og slagord som at kvinner skal bestemme over sin egen kropp. Men dette er ikke kvinnens kropp, men begynnelsen på et selvstendig individ, som er et resultat av arveegenskapene mellom både mann og kvinne. Kvinnens kropp er bare bæreren av dette individet, og ikke selve individet, så det følger ikke etisk at hun alene skal bestemme over det. For at en sivilisasjon eller en kultur skal overleve på sikt, så må den selvsagt reprodusere seg selv. Dette er så åpenbart at den må være totalt blind for å ikke forstå det. Og hvorfor har da ikke alarmklokkene begynt å ringe kort tid etter, for at det var klart for alle at det er ikke tilfellet i vår kultur? En grunn må være at utviklingen går så sakte at vi ikke merker det i én generasjon. Det blir alltid fremtidens problem, ikke nåtidens. Nåtiden er opptatt av det nære, hvordan jeg vil leve livet og gjøre det jeg har lyst til, og ikke hva som på sikt kan tjene fellesskapet. Helt fra forhistorisk tid så har mennesker vært opptatt av å sikre familie, klan, lokal kultur for fremtiden. Familien, det var din sikring for alderdommen, og dine barn er ditt håp for fremtiden. Det er bare i vår moderne kultur at så mange mennesker bare tenker på seg selv, sitt eget liv, og ikke offre en eneste tanke på hva som kommer etter. Hva barnbarna våre vil måtte leve med. Fremtiden for vår eldgamle kultur. Og som de fleste vet, så må det fødes 2,1 barn per kvinne for å holde en sivilisasjon ved like, og i krigstid trolig trenger vi flere. Og i Norge i dag så er vi visst nede i 1,6 barn per kvinne, og i andre land så er det også mye lavere. Resultatet blir, som selvfølgelig alle forstår, at populasjonen blir eldre og eldre, og færre unge i produktiv alder må forsørge flere og flere gamle. Vårt land har jo faktisk ført en familievennlig og dermed fertilitetsvennlig sosialpolitikk lenger enn de fleste andre land. Men selv her stopper fødselstallene opp, godt under 2,1. Det hjelper altså lite med politiske reformer. Men likevel hadde vi innført et skattereduksjonsprogram for familier som senket skattene progressivt etter antall barn, så hadde kanskje det fått en viss effekt. Men det er ikke så sikkert. Skal vi finne den virkelige grunnen til fertilitetsnedgangen, må vi se om det er andre kulturelle forandringer som har skjedd samtidig, og som derfor kanskje er bakgrunnen for dette fenomenet. Det må være kulturelle forandringer som er felles med alle de kulturene som har fått det samme problemet. Altså ikke land i Afrika sør for Sahara, der det fremdeles veldig høy fertilitet, og befolkningen i Algeria, den forventes å vokse fra ca. 108 millioner i dag til 700 millioner i 2100 ifølge FN. Nigeria blir da det verdens tredje mest folkerike land etter India og Kina. Altså, kjønnsroller som har eksistert fra menneskehetens barndom av, er forandret dramatisk i våre samfunn i våre dager. I alle tidligere samfunn i historien så har menn og kvinner hatt forskjellige roller, både i familie og i samfunnet. Det sier seg selv at alle kan ikke være like flinke til alle ting. Og den mest effektive fordelingen av arbeidsoppgaver er der alle gjør det de er flinkest til. Ja. Både i familien og i samfunnet. Det er noen som sier, en forfatter som sa, menn er fra Mars og kvinner er fra Venus. Og det er nok sant, ikke bare kroppslig, men også mentalt. Når kvinner blir like opptatt som menn av karriere,
blir det ikke mye tid og krefter igjen på familie og barn. Og på sikt har dette rammet samfunnet gjennom familieoppløsninger, gjennom barn som ikke fikk den omsorgen som de fortjente, og de fikk ikke den starten på livet som de skulle hatt, og en reduksjon også i kvalitet i yrker og næringer. Fordi kjønnskampen i det offentlige er blitt så hard med kvotering av kvinner inn i de fleste yrker. Og hva betyr kvotering? Det betyr i praksis at underkvalifiserte kvinner går foran menn med bedre kvalifikasjoner. Ellers hadde det ikke vært nødvendig å kvotere. Og menn og unge gutter i vestlige samfunn, de er blitt usikre på sine roller som menn. I filmer og media blir ofte den virile machomannen idealet, men i virkeligheten så snakker man om toxic masculinity, eller altså giftig maskulinitet, når menn prøver å være menn, det vil si å dominere. Dessuten så er det noe annet, siden all erfaring viser at kvinner ønsker menn som er høyere, som er eldre, som har bedre utdanning og som tjener mer enn de selv. Det er meget klart påvist. Så får de stadig flere kvinner, færre og færre menn, de kan velge sin partner fra. De er også såpass gamle at de ikke har så god tid lenger å lete etter den rette. For den biologiske klokken for kvinner er mye mer nådeløs enn den er for menn. Rundt 35, når de endelig har kommet inn i en karriere i næringslivet, så begynner det å haste. I den alderen, når de er 35, så har jevngamle menn, de av den alfa-typen som de er da interessert i, er mye mer interessert i yngre kvinner. Sånn er det faktisk. Og kjønnskampen, eller feminismen om du vil, har som konsekvens at veldig mange kvinner ikke finner en partner å få barn med. Og det samme gjelder faktisk veldig mange menn som ikke da er på øverste hylle for de samme kvinnene. Og det er jo sannsynligvis forbundet med dødsstraff i dagens kulturelle klima å si det, men mye tyder på at kvinnekampen, eller feminismen, den såkalte likestillingen, er en nemesis som truer med å ødelegge våre samfunn og hele vår sivilisasjon. Mest sannsynlig ved at en annen kultur, som ikke har den samme holdningen om kjønnskampen, vil ta over. Ja, kampen som pro-life nå står for, som har blitt en stor bevegelse i USA, bør ikke bare føres på etisk, moralsk eller religiøs grunnlag, men også på faren for et sivilisasjonsmessig undergang. Så da håper jeg ikke at jeg har trampet for mye i klaveret, eller sagt alt for mye. Og da sier jeg, vær så god, lille meg. Og så skal jeg forsøke å koble inn deg. Det var så klokt og fornuftig at det var politisk ukorrekt fra begynnelsen til slutt. Men jeg er veldig glad for å se 11 celleklumper som har kommet for å høre på et gudsord fra Sørlandet. Med kors rundt halsen, til og med. Ja. Så jeg synes jo det var, jeg sa ja, takket ja til å komme her og snakke, selv om vi egentlig ikke har begynt å reise ut og holde foredrag ennå. Men jeg er ganske mye i Oslo for tiden, bor i Kristiansand, men på grunn av den nye loven så skal jeg opptrede desember i Stortinget. Så derfor tenkte jeg, ja, jeg kan gå innom og snakke om dette litt. Så det er ingen PowerPoint, og det er ingen sånn voldsomme greier, men jeg tenkte det er bedre enn ingenting. Og så tenkte jeg skulle begynne med å presentere meg selv. For mitt navn er Lill-Mai Vestly, jeg er 48 år. Og dette er relevant, men litt med min bakgrunn som samfunnsdebattant. For jeg tenker at det var jo jeg som startet denne ProLife Norge, så det er en grunn bak der. Hvorfor gjorde jeg det? Jeg er født i FNs kvinner 1975. Det betyr i et konservativ miljø. Det betyr at jeg har vokst opp og blitt flasket opp med altså, sosialisme, feminisme, sosialdemokrati og all slags annen forurensende tankegang opp gjennom hele oppveksten. Og ikke minst så var det jo dette med at gutter og jenter var like, og jenter kan, og alle jenter skulle velge utradisjonelt, og vi skulle bli noe kjempestort konsernsjef eller president i USA eller et eller annet sånt, ikke sant? Og hvis ikke vi gjorde dette, så gikk det jo, altså det var målet med livet vårt. Og så
fulgte jo jeg litt denne da oppskriften, kan du si, og skoleflink og jobba, og du vet alle disse tingene her, og så var jeg da skilt to ganger da, jeg var 22 år, så det gikk jo veldig bra, kan du si. Så hadde jeg et lite barn, og så hadde jeg tatt abort, og så, ja. Så det ble mye knall og fall der. Den feminismen var ikke bra, rett og slett. Det ble bare lei seg av det der. Nå har jeg vært gift i 20 år og har, vi har tre døtre da, eller ja, til sammen, og men saken var at når vi da fikk barn, så var det jo dette 2005, og det var full barnehagedekning i valgkampen i alle kanaler. Og hvis ikke mor, hvis ikke samfunnet fikk lov til å skille mor og barn, ikke sant, altså 40 timer i uka, så gikk det de riktig ille. Nå skal dere få se hvem det handler om. Ja, det var den som var der. Ja, sånn, ja. Ja, den kan jeg vise dere først, egentlig. Dette er vår hjemmeside. Og så er den inndelt, så ser dere dødstallet der. Så hva er Gaza da, i forhold til det, liksom? Skjønner du? Det er verdens ledende dødsårsak. Det er liksom uenige om 45 millioner i året, men noen steder står det 56 fra ulike seriøse kilder, men det ligger rundt 50 millioner i året. Så det er jo en verdenskrig i året, det. Ikke sant? Og så kan jeg se, vi er delt opp i ulike avdelinger, eller ulike temagrupper da, som folk jobber i, ut fra hva de har greie på. Ikke sant? Som dere ser her,